Jeg har alltid drømt om å bli verdensmester i Norge. Og i dag skal jeg prøve å bli verdensmester i Adaptive Upper Body CrossFit Extreme. Female. Female. Adaptive Upper Body Extreme CrossFit Female. Hva er det? Altså, ikke Extreme, Extremity. Å, Extremity, ja. Jeg har med meg Nora Svenningsen. Ja. Komiker og tidligere verdensmester i CrossFit Upper Body Extremity Female. Ja. Bam. Aha, jeg kan det. Hvordan føler du, hvordan tror du jeg kommer til å gjøre det? Ideelt sett så er jo CrossFit-kroppen kort og lett. Kort og lett. Det er direkte motsatt av meg. Så ja. Du stiller jo ikke akkurat kjempebra der, men du har jo en fordel som ikke jeg har, og det er at du har to fungerende armer. Ja, hvorfor heter det upper extremity? Du har lower extremity, og så har du upper extremity. Ja. Og det er jo naturligvis noe gærent med armen din. Med den armen? Ja. Ja. Så det betyr at du får ikke brukt den skikkelig mens du skal gjøre alle øvelsene? Nei, det går stort sett på én arm. Ja. Så om ikke CrossFit var vondt nok fra før, så blir det i hvert fall i dag. Jeg tenker vi teiper armen din som en kopi av min. Okay. For at ikke du skal bli fristet til å bruke den. Ok, ja vel. Ja vel. Okay. Ja, ser du ikke hvor like det egentlig ser ut? Litt sånn halvveis. Sammen har vi, to brukere armer. Når du gjør crossfit, da, klatrer du i tau? Det jeg pleier å gjøre for å klatre, jeg bruker masse bein. Og så må jeg rett og slett dytte fart med kroppen sånn at armen kommer opp. Ja. Ja, så det blir jo liksom sånn, ja, der. For jeg klarer ikke å løfte den selv. Tar tak med andre, og så er det. Shit, for en teknikk! Nå er vi i gang. Helvete! Jeg stoler masse. Er du ikke redd for å miste tauet? Det er en kamp for livet, det her. Sånn. Og så ned igjen. Det så skummere ut. Ja. Ja. Så. Er det noe av det størseligste jeg har sett? Altså? Det er det. Hvordan var det? Du må liksom... Men du... Nei, vent da. Ja, begynner du å nærme deg noe nå? Ja, vent da. Vent, sånn. Der. Ja. Hvordan gjør man clean and jerk med en arm? Nei, du har jo ett valg. Ja. Og det er å bruke den armen som ikke er handicappet. Jo, jo, men... Nå går du sånn? Ja. Så, seriøst? Så det blir jo da samme som en vanlig clean. Her finner du først midten. Og så opp til skuldrene. Jesus. Her ser du håndleddet ikke har det så greit. Nei. Og så over hodet. Åh, det skremte meg litt. Jeg blir irrasjonelt redd. Men jeg bare føler jeg kommer til å slå meg selv i trynet. Ja, oi! Oi! Ja, og så er det... Det der er jo utrolig imponerende. Nå, jeg er verdensmester nå. Det begynner å lukte det. Ja. Skriv det på veggen. Kok kalken. Men vi må jo legge på litt vekter. Det er der skal du ha vekter på stenga? Ja. I dag skal vi ha på 30. Altså 30 kilo til sammen? Ja. Så det går fint. Det er ikke sånn... Hvor mye ville det vært hvis han teoretisk sett var mann? 50. Hæ? På én arm? Ja. Fuck off. Ja. Nei, nei, nei. Det er derfor jeg konkurrerer med kvinner. Ja. Ok. Vi har en teamøkt. Okay, hva det betyr? Vi skal være på lag. Ja. Vi skal gjennomføre økta så fort som mulig. Ja. Sammen. Ok. Ja. Er du klar for å høre hvilke øvelser vi har selv til stand? Ja, absolutt ikke, men jeg må vel høre det. Jeg vil bare bli ferdig. Ja. Må, ja, men samme. Jeg gruer meg. Jeg har ikke lyst. Økta er... Husk at det er delt på to, så vi er halvparten hver. Jeg gjør 50, du gjør 50. Ja. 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 Da har vi en plan. Vi skal ha 1000 meter roing, 30 clean and jerk, kettlebell swing. Easy. Ok, ok. 50 burpees. En arm. Nei, fuck rett off. Burpee. Æsj, æsj. Så er det 20 knees to level. Det vil si riggen. Vi skal henge i en arm. Og så skal vi ha knærne. Ja. Og så er det 100 wall balls på slutten. Jesus Christ. Men ok, skal vi bare gjøre denne økta her? Fordi nå nå kjenner jeg at nå er jeg fyrt opp, nå er jeg sur, så la oss bare bruke det. Ok, klar, ferdig, gå! Ja! Power! Der skal vi ligge. Der skal vi ligge. Easy! Det var 50! 50 meter, bare 10 ganger til.
Ikke bli verdensmester! Kom her! Hold deg rett der. To minutter. Nå gjelder det å være litt smart. For dette er første øvelse. Ja. Nå ble jeg veldig nervøs. Nå ble jeg kjempenervøs. Nå ble jeg så, nå fikk jeg skikkelig sommerfugl. Ok, kom her! Siste. Der, ja. Kjappa på, kom her! Rett på, rett på, rett på. Bra! Oi, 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 oi. Det er en som kommer til å møte veggen. Jeg startet litt hardt. Ja, yeah. Jeg startet litt hardt. Åh, kan vi stoppe etter denne? Bare ta litt pause. Ta en kopp kaffe eller noe, liksom. Bra, kom an. Jeg er så klar på clean and jerk. Siste. Bra. Clean and jerk. Åh, nice. Det er tung den her, ja. Har du lyst til å gjøre alle 30? Nei, jeg sliter allerede! Kom her! Ja, ja! Easy! Herregud, så kjapt! Å, herregud! Kom her, Nora! Hvem trenger å være lav? Lav og lett. Når det går såpass unna. Det her er jo... Watch out! Ja. Upper body. Extremity adaptive women. A big boy from Sola is coming your way. Yes. Det er for lett. Men... Det var kjempebra. Great success. Get over your swing. Go. Bra. Ja, dette har du gjort før i kjelleren. Å ja. Mørk kjelleren er det eneste jeg gjør. Swing for ronking. Det er litt ukomfortabel der. Ja. Det, jeg vet ikke hva jeg skal svare til det. Bra, Karsten. Nå setter vi deg et godt lys nå. Og så er det burpees etterpå. Så bare vær forberedt på at det gode lyset kan forsvinne, Karsten, når som helst. Ikke gå for hardt. Jeg har masse igjen. Ja. Så jeg går dritt på meg. Det går jævlig. Yes, jeg er klar. Hei! Nei, 20 kjær funker ikke. Det gjør jeg 10 til, så gjør du 10. Ok, ok. Karsten har fått blod på tann. Ah, det var en dårlig idé. Ja. Det var en jævlig dårlig idé. Å, fy faen, jeg ble litt cocky. Ok, jeg skal bare ta 10 stille, så gjør deg klar på burpees. Kjør! Burpees. Ah, dette er en god idé. Jeg synes du bruker armen din litt mye nå. Du er handicappa! Du har bare en arm! Den må du stole på! Jeg bare legger meg på bakken. Ja da, det ser kjempebra ut, Karsten. Legg merke til hvor mye mer stille mine er. Karsten, her er triks. Gå breit med beina så du slipper å ha så lang vei opp. Ok, Karsten. Du sa virkelig breit med beina også, du. Jeg hater burpees. Det er derfor jeg konkurrerer med kvinner. Det går ikke bra, mann. Å, fy faen. Det er så jævlig blodsmak i kjeften. Jeg får så motivasjon av at Karsten holder på å dø. Jeg er ikke sliten. Jeg er ikke sliten, Karsten. Ikke jeg heller. Kom igjen, da! Det går dritfannet ned. Vil du bli en fin med, så må du henge med. Fem kvær, kom her.
Nei. These two level. Ok. Ok, kom igjen. Wallballs. Siste... Vent! Siste rett. Men det er jo ikke godkjent i det hele tatt. Du står sånn. Det er... Det er ikke det lov. Du må jo du må ha under parallell. Nei. Jo. Herregud, så jævlig mye regler da. En gang til. Så jeg må liksom... Det er armen det er noe gjerne med, ikke beina. Ny klasse, Karsten, konkurrerer nå. Dette... Prøver å sette fingeren på hva det høres ut som, men det er... Hva er det siste? Pass deg! Vi er halvveis. Ja, ja. Ja, vi kunne gjort det en gang til. Nei, satan, så fort du går. Bra! Dritt! Livere! Kom her nå. Ok, nå som du har sett min heroiske innsats her, hva hadde du sagt? Hvor står jeg? Jeg er dritimponert over clean and jerk og roing. Og ut fra at jeg ble så imponert over det, ja. Så tror jeg tror du kunne stilt. Ring meg, CrossFit Games. Ja, ingen som legger merke til at det ikke er upper extremity female. Åh, nei. Jeg kan ta på meg å gjøre det da. Ja, og det har du gjort. Da tenker jeg et par klipsøredobber. Ja. Rett inn på pallplass. Ja, kanskje tar skjegget, men jeg føler ikke... Nei, jeg trenger ikke det. Nei, det er 2022. Tusen takk for at du så på. Skriv i kommentarfeltet hva du er verdensmester i, eller hva du har lyst til å bli verdensmester i. Tusen takk til Nora. Utrolig morsom stand-up-komiker. Følg meg på Instagram og alt det der. Du er ikke YouTuber nå. Og verdensmester. Og verdensmester. Tusen takk for at du ble med. Ja, takk. Tusen takk for alt. Takk for meg. Vi snakkes. Two world champs out.